Her er hvordan man setter sammen en sånn lite mikrobit-sett. Du har et mikrobit-kort. Du har to AAA-batterier. Du har en sånn silikonsak som du putter kortet inn i, og så har du en batteriforsyning her. Først tar du ut mikrobit-kortet. Så tar du ut den her silikonbeskyttelsen og river opp eller klipper opp den her lille plastsaken. Og inni der så skal det være to ting. Det skal være en blå sånn. Det skal være en hvit sånn der. Det er litt knotet å sette inn, men du skal sette inn sånn at de her øynene, de prikkene her, de peker fremover den veien. Så ser du at det er to hull for de her. Så ser du her oppe på toppen, så er det hull til de tingene som du ser der, pluss den tredje knappen. Så det er litt knotet å putte til få den inn der, men det skal gå greit. Pass på at du ikke brekker opp den når du holder på. Så. Sånn der. Sånn, så ser du at tredje knappen er der. Datatilkoblingen og strømtilkoblingen er der. Og den hvite, den setter man på her nede. Sånn. Og da ser den litt ut som en ansikt til katten, den her. Og derfor den har fått navnet sitt. Den kalles for Kittenbot. Står der bak. Så det var selve kortet da. Så er det strømforsyninger. Litt av batterieska til to AAA-batterier. Som har en av-på-knapp på den ene siden. Og som har en liten skyvedør her. Bare trykker på den, og så åpner du opp. Og så putter du batterien i riktig vei. Det er ganske hardt press på de der fjærene. Men det skal gå ok å få dem ned. Og så setter du den her på igjen. Og da lukkes eska helt igjen. Tar du den knappen der og skrur den av. Så kobler du til. Hvis du ser på den hvite her, ser du at det er ett spor på EA-siden, og det er det sporet som skal stå utover. Trykk det ned. Sånn, sånn at det står helt nede der. Så kan du snu den her rundt, og så bruke A-på-knappen til å skru kortet på. Det skal vi se på i neste video.